Leksjon 1. Reisesikkerhet. Hei Anna, vi bør holde øye med eiendelene våre mens vi er på bussen. Absolutt. Det kan bli overfylt, og ting kan lett gå seg vill. Jeg holder alltid vesken tett og ser etter lommetyver. Det er smart. Jeg pleier å bære verdisakene mine i en frontlomme. God idé. Det er bedre å være forsiktig, spesielt på travle steder. Ja, og vi bør være våkne og oppmerksomme på omgivelsene våre. Nøyaktig. Sikkerhet først, spesielt når du reiser. Leksjon 2. Musikkvibber. Hei Anna, det var veldig bra. Dian spilte en flott blanding av gamle og nye låter. Jeg hørte. Det høres ut som en morsom tid. Hva var favorittsporet ditt? Jeg elsket da han spilte den klassiske 80-tallshitten. Det brakte frem så mange minner. Nostalgi gjør alltid musikk morsommere. Danset alle? Ja, dansegulvet var stappfullt. Det føltes som en feiring. Det er kjempebra. En god DJ vet virkelig å skape en god atmosfære. Sikkert. Jeg kan ikke vente til neste fest. Leksjon 3. The Power Literacy. Morgen Anna, visste du at det var frykt for at lesing og skriving ville hjelpe slaver å rømme plantasjene? Ja, det er virkelig tragisk. Utdanning har alltid vært et kraftig verktøy. Absolutt. Kunnskap kan styrke mennesker og endre liv. Det er trist at noen prøvde å undertrykke det. Hva tenker du om utdanning i dag? Jeg tror det fortsatt er viktig for frihet og muligheter. Definitivt. Alle skal ha tilgang til læring. Høyre. Utdanning kan åpne så mange dører. Leksjon 4. Shopping Essentials. Hei Anna, har du lagt merke til hvor viktig det er å legge kjøpene dine i handlekurven når du er ferdig med å handle? Ja. Det hjelper virkelig med å holde alt organisert. Og så kan du enkelt skyve handlevognen ut til bilen. Nøyaktig. Det sparer tid og forhindrer at ting glemmes. Foretrekker du å handle med en liste eller bare å vinge den? Jeg lager alltid en liste, det hjelper meg å holde fokus. Smart valg. Lister kan også forhindre impulskjøp. Leksjon 5. Wildlife Adventures. Morgen Anna, så du noe dyrelivet? Ja, jeg så mange forskjellige dyr. Det var fantastisk. Hva var det mest interessante dyret du har møtt? Jeg så en hjortfamilie. De var så grasiøse. Det høres vakkert ut. Fikk du noen bilder? Det gjorde jeg. Jeg så også noen fargerike fugler som fløy rundt. Vov naturfotografering er så givende. Leksjon 6. Stiger gjennom rangeringer. Hei Anna, visste du at han ble utnevnt til offiser da han var 21? Det er imponerende. Han må ha vist store lederegenskaper. Ja, og han rykket gradvis opp i gradene. Det krever dedikasjon og hardt arbeid for å oppnå det. Absolutt. Hva tror du motiverer folk til å klatre på karrierestigen? Jeg tror ambisjon og ønsket om personlig vekst spiller en stor rolle. Definitivt. Å sette mål er nøkkelen til suksess på alle felt. Leksjon 7.
Finn morsomme aktiviteter. Hei Anna, noe passende vil gjøre for helgeplanene våre. Absolutt. Jeg tenkte vi kunne sjekke ut noen lokale arrangementer. Det er en god idé. Hva slags aktiviteter er du interessert i? Kanskje en festival eller en konsert. De er alltid morsomme. Ja, levende musikk kan virkelig skape en fantastisk atmosfære. Jeg vil også se etter aktiviteter på Samfunnshuset. Godt tenkt. De har ofte interessante verksteder også. Leksjon 8. Atletiske prestasjoner. Moren Anna, hørte du om de i Dijon? Hun hadde en muskuløs atletisk kropp. Ja, det gjorde jeg. Hun ble ofte beskyldt for å ha en urettferdig fordel over andre kvinner. Det er interessant hvordan samfunnet ser på styrke i idrett. Høyre. Det reiser spørsmål om rettferdighet og konkurranse. Nøyaktig. Synes du slike fordeler bør reguleres? Jeg mener at alle idrettsutøvere skal ha like muligheter til å konkurrere. Definitivt. Alle bør spille etter de samme reglene. Leksjon 9. Digital tilstedeværelse. Hei Anna, å opprettholde en sunn digital tilstedeværelse er så viktig i dag. Jeg er helt enig. Noen tips til hvordan man gjør det? En måte er å jevnlig gjennomgå personverninnstillingene dine på sosiale medier. Det er smart. Beskyttelse av din personlige informasjon er avgjørende. Et annet tips er å tenke før du legger ut noe på nettet. Ja, det er lett å angre på noe senere. Å kurere innhold er nøkkel. Nøyaktig. Vi bør fokusere på å dele positivt og meningsfullt innhold. Leksjon 10. Innkvarteringsproblemer. Moren Anna, er det en sjanse for at vi kan få et erstatningsrom hvis det ikke kan fikses? Jeg håper det. Det ville være frustrerende hvis vi måtte bo i et ødelagt rom. Høyre. Jeg synes vi bør snakke med ledelsen om det. Ja, det er viktig å uttrykke våre bekymringer. De burde hjelpe oss. Nøyaktig. Vi fortjener et komfortabelt sted å bo. La oss forberede det vi vil si til dem. God idé. Å være tydelig vil bidra til å løse problemer raskere. Leksjon 11. Treningsfokus. Hei Anna, jeg har lagt merke til at du har sett veldig sprek ut i det siste. Takk, John. Jeg har prøvd å holde meg aktiv og spise sunnere. Det er kjempebra. Hva slags treninger driver du med? Jeg har blandet kondisjonstrening med styrketrening. Det holder ting interessant. Det høres effektivt ut. Jeg burde nok bli med deg en gang. Definitivt. Å trene med en venn gjør det morsommere. Ja, og det er motiverende å ha noen til å presse deg. Leksjon 12. Studentrabatter. Moren Anna, her er det. Den rabatterte prisen for studenter er 40 pund. Wow, det er en god del. Er det noen restriksjoner? Ja, den er kun gyldig på ukedager og utenfor rushtiden. Det gir mening. Jeg vil definitivt dra nytte av det. Det er en smart måte å spare penger på mens du reiser. Absolutt. Har du sjekket andre rabatter for studenter? Jeg fant noen for museer og arrangementer også. Leksjon 13.
komme seg rundt. Hei Anna, er det noen andre alternativer enn busser og T-bane? Ja. Du kan vurdere å sykle eller bruke apper for samkjøring. Det er sant. Sykling er også en fin måte å holde seg i form. Nøyaktig. I tillegg gir det deg en sjanse til å utforske området. Hva med å gå? Det er gratis og bra for helsen din. Jeg elsker å gå. Det er avslappende, og du kan oppdage nye steder. Definitivt. Vi burde snart gå en tur rundt i byen. Leksjon 14, Hotel Insights. Hei Anna, jeg ser etter et hotell med gode tilbakemeldinger fra kunder for turen min. Det er et smart trekk. Har du funnet noen alternativer ennå? Jeg har sett noen, men jeg vil først sammenligne dem. God idé. Hvilke faktorer vurderer du? Plassering er viktig, pluss renslighet og servikevurderinger. De er essensielle. Hvordan finner du vanligvis anmeldelser? Jeg sjekker reisenettsteder og leser kundeanmeldelser. Det hjelper. Ser du etter bilder også? Ja, bilder kan virkelig gi deg en følelse av stedet. Jeg er enig. Noen ganger kan et bilde gjøre eller bryte avgjørelsen din. Nøyaktig. Jeg vil føle meg trygg på valget mitt. Leksjon 15, Balansert ernæring. Morgen Anna, jeg har tenkt på de riktige proporsjonene av matvaregrupper i kostholdet vårt. Det er et flott tema. Hvilke grupper fokuserer du på? Jeg ser på frukt, grønnsaker og proteiner for å balansere måltidene mine. Det er viktig. Har du et spesifikt forhold i tankene? Jeg har hørt en god retningslinje er å fylle halve tallerkenen med frukt og grønnsaker. Det høres fornuftig ut. Hva med proteiner? De bør vel ta opp omtrent en fjerdedel av tallerkenen? Ja, og sunt fett er også viktig. Absolutt. Jeg elsker å legge til avokado eller nøtter for sunt fett. Det er gode valg. Alt handler om variasjon, ikke sant? Sikkert. En fargerik tallerken er en glad tallerken. Leksjon 16, Unike skatter. Hei Anna, jeg elsker å finne unike varer når jeg handler. Jeg også. Det er som å oppdage et stykke historie. Nøyaktig. Hva er det mest unike du har funnet? Jeg fant en gang en antikk lampe på et loppemarked. Det er så sjarmerende. Det høres fantastisk ut. Jeg elsker historiene bak gamle gjenstander. Absolutt. Hvert stykke har sin egen historie. Har du funnet noe spesielt? Ja, jeg fant en vintage vinylplate. Det er en klassiker. Det er kult. Hører du ofte på den? Det gjør jeg. Det er noe spesielt med lyden av vinyl. Leksjon 17, Reisevennlighet. Hei Anna, jeg tenkte på reisealternativer som er praktiske for sene netter eller tung bagasje. Det er en god vurdering. Hva ser du på? Jeg utforsker hoteller med 24 timers innsjekking. Smart valg. Det kan virkelig lette reisestresset. I tillegg vil jeg ha et sted nær flyplassen for enkelhets skyld. Det ville definitivt spare tid. Har du funnet noen gode? Et par, men jeg må sjekke anmeldelsene deres først.
God idé. Hva med skyteltjenester? Ja, det er en annen faktor. Det kan utgjøre en stor forskjell for sene ankomster. Leksjon 18. Lesing for klarhet. Hei Anna, jeg leste om å fylle ut skjemaer på engelsk. Det er viktig. Synes du det er utfordrende? Noen ganger, spesielt hvis instruksjonene er uklare. Jeg forstår. Instruksjonene veileder deg vanligvis gjennom prosessen. Nøyaktig. Jeg prøver å følge dem nøye, men det kan være forvirrende. Ikke bekymre deg. Hvis du noen gang blir sittende fast, bare be om hjelp. Det er sant. Jeg vil huske å søke hjelp ved behov. Alt handler om å lære å bli bedre. Definitivt. Jeg vil fortsette å øve på leseferdighetene mine. Leksjon 19. Pasta lidenskap. Hei Anna, jeg elsker å lage hjemmelaget pasta med en deilig tomatsaus. Hva med deg? Det høres fantastisk ut. Jeg liker også å lage mat, spesielt å steke grønnsaker. Steking går raskt og holder grønnsakene sprø. Har du en favorittoppskrift? Jeg lager ofte en fargerik grønnsaksrøre med soyasaus og hvitløk. Nam, det høres sunt ut. Tilsetter du noen proteiner? Ja, noen ganger inkluderer jeg tofu eller kylling for ekstra smak. Hva med pastaen din? Jeg pleier å tilsette fersk basilikum og et dryss parmesanost. Friske urter gjør en stor forskjell. Lager du pastaen din fra bunnen av? Det gjør jeg. Det er gøy å elte deigen og kjevle den ut. Det er imponerende. Jeg har alltid hatt lyst til å prøve å lage pasta. Det burde du. Det er enklere enn det høres ut, og så givende. Leksjon 20. Nasjonalen. Hei Anna, vårt nasjonale måtte ha vært tydelig i tider med depresjon og krig. Absolutt. Det er når folk forenes for å møte vanlige farer. Ja, disse øyeblikkene definerer vår motstandskraft som nasjon. Hvilke historiske hendelser skiller seg ut for deg? Den store depresjonen viste hvordan samfunn støttet hverandre. Og under kriger forsvarte mange mennesker tappert landet sitt. Nøyaktig. Disse ofrene former vår identitet. Det er inspirerende å se hvordan mot kan komme ut av motgang. Sikkert. Det minner oss om styrken vi har sammen. Leksjon 21. Overvinne språkbarrierer. Hei Anna, jeg bekymrer meg for språkbarrieren når jeg reiser, men jeg skal lære noen setninger. Det er en flott strategi. Selv enkle hilsener kan gjøre en forskjell. Nøyaktig. Jeg begynner med hei og takk. Hva annet bør jeg vite? Å lære å spørre om veibeskrivelse er også veldig nyttig. God idé. Jeg vil føle meg mer selvsikker når jeg utforsker. Du kommer til å gjøre det bra. Lokalbefolkningen setter pris på når du prøver språket deres. Jeg håper det. Det gjør interaksjoner mer meningsfulle. Absolutt. I tillegg kan det føre til uventede vennskap. Jeg gleder meg til å omfavne nye kulturer og språk. Leksjon 22. Rettferdige løsninger. Hei Anna, jeg tror en rettferdig fordeling av ansvar og ressurser er nøkkelen i teamarbeid. Jeg er helt enig. Det sikrer at alle føler seg verdsatt og bidrar likt.
Nøyaktig. Når alle har en rolle, jobber teamet mer effektivt. Hva er din erfaring med dette i et prosjekt? I ett prosjekt tildelte vi oppgaver basert på individuelle styrker. Det høres effektivt ut. Førte det til bedre resultater? Ja, det gjorde det. Alle var mer engasjerte og motiverte. Det er flott å høre. Hvordan sikrer du rettferdighet? Regelmessige innsjekkinger hjelper oss med å justere ansvar om nødvendig. Det er en smart tilnærming. Det fremmer åpen kommunikasjon. Høyre. Det skaper et støttende miljø for hele teamet. Leksjon 23. Gode frokostvalg. Morgen-Anna høres lett ut. Jeg foretrekker en solid frokost. Og virkelig? Hva pleier du å spise? Jeg elsker havregrøt toppet med frukt og nøtter for energi. Det er næringsrikt. Jeg har ofte egg og hele korntoast. Egg er en god kilde til protein. Legger du til noe spesielt? Noen ganger slenger jeg i spinat eller avokado for ekstra smak. Det høres deilig ut. Jeg elsker også avokadotoast. Det er trendy av en grunn. Hva med smoothies? Jeg liker dem som et raskt frokostalternativ. De er så forfriskende. Definitivt. Du kan pakke så mange næringsstoffer i en smoothie. Jeg skal prøve å legge til mer grener timian. Leksjon 24. Unionsstyrke. Hei Anna, arbeidere har alltid kjempet for rettighetene deres, spesielt innen idrett. Det er sant. Spillerforeningen endret landskapet for idrettsutøvere. Nøyaktig. De har presset på å forbedre lønns- og arbeidsforhold. Det er utrolig hvor sammen de blir for å forsvare behovene deres. Ja, kollektive forhandlinger har hatt en betydelig innvirkning. Hvilke endringer har du lagt merke til i idretten på grunn av dette? Idrettsutøvere har nå mer trygghet og støtte for helsen. Det er viktig. De fortjener å føle seg trygge i karrieren. Absolutt. Alt handler om rettferdighet og respekt på arbeidsplassen. Leksjon 25. Teaterbuss. Hei Anna, har du hørt om det nye 861-seters teatret bygget i sørenden av byen? Ja. Det er spennende å ha et nytt lokale. Hva slags arrangementer skal de arrangere? De planlegger liveopptredener, filmer og til og med fellesskapsarrangementer. Det høres ut som et flott tillegg. Tror du det vil tiltrekke seg flere besøkende? Definitivt. Trafikken til dette området vil trolig øke betydelig. Jeg lurer på hvordan det vil påvirke lokale bedrifter i nærheten. Det kan bringe flere kunder til restauranter og butikker. Det er sant. Et livlig område kan komme alle til gode. Jeg gleder meg til å se et show der. Leksjon 26. Kenyan Wonders. Hei Anna, har du sett bilder av den pittoriske Malin Canyon? Jeg har. Det ser fantastisk ut med sine bratte klipper og vakker utsikt. Fargene på steinene er betagende. Har du noen gang besøkt? Ikke ennå, men jeg vil gjerne vandre stiene rundt den. Torenen fra Samapta Falls i nærheten må være utrolig å høre. Jeg kan tenke meg. Fosser har en beroligende lyd.
Ja, og naturen ville være perfekt for bilder. Jeg burde planlegge en tur dit snart. Det høres ut som et eventyr. Det burde du definitivt. Det er en fin måte å få kontakt med naturen på. Leksjon 27, kengurufakta. Hei Anna, visste du at det mest kjente pungdyret er kenguruen? Ja. De er fascinerende skapninger. Hva synes du er mest interessant med dem? Jeg elsker at de kan reise i store hastigheter når de hopper. Høyre. De kan nå opp til 30 miles per time. Det er imponerende, og de bruker sine sterke haler for balanse. Nøyaktig. Har du noen gang sett en personlig? Jeg så noen i en dyrepark en gang. De er så energiske. Jeg vedder på at det var gøy. Vil du se dem i naturen? Absolutt. Det ville vært utrolig å se dem i deres naturlige habitat. Leksjon 28, bitransport. Morgen Anna, jeg hørte at skytteltjenesten stopper på de fleste hotellene i byen. Det er praktisk. Det gjør det mye lettere å komme seg rundt. Ja, hvor mye tror du det koster? Jeg har sett prisene variere fra noen få dollar til rundt 20. Det er rimelig. Det er verdt det for enkelhets skyld. Definitivt. Det sparer tid og problemer, spesielt etter en lang flytur. Dessuten er det fint å ikke bekymre seg for parkering. Nøyaktig. Jeg foretrekker offentlig transport når jeg reiser. Jeg også. Det er en fin måte å oppleve byen på. Leksjon 29, bryte dårlige vaner. Hei Anna, jeg tenkte på hvor vanskeligere det er for folk å gi opp dårlige vaner hvert år. Ja, mange sliter med det. Broren min sier at det tar tid og tålmodighet. Han har rett. Hvilke vaner syns du er vanskeligst å bryte? Røyking og usunn mat ser ut til å være øverst på listen. Definitivt. De har sterke psykologiske og fysiske komponenter. Hva med trening? Noen synes det er vanskelig å holde seg motivert. Det er sant. Å sette seg små mål kan bidra til å opprettholde motivasjonen. Absolutt. Selv mindre fremgang er fortsatt fremgang. Konsistens er nøkkelen når du prøver å bryte en vane. Leksjon 30, rettferdig overskuddsdeling. Hei Anna, vi tar sikte på lik fordeling av overskudd i prosjektet vårt. Det er en utmerket tilnærming. Hvordan planlegger du å implementere det? Vi setter klare retningslinjer for alle involverte. Åpenhet er nøkkelen. Absolutt. Det bygger tillit blant teammedlemmer. Har du en tidslinje? Ja, vi er forpliktet til langsiktig suksess, så det er en gradvis prosess. Det gir mening. Har du møtt noen utfordringer så langt? Noen få, mest med å balansere alles forventninger. Det er viktig å ta tak i disse tidlig for å unngå større problemer senere. Jeg er enig. Åpen kommunikasjon vil hjelpe oss å navigere i eventuelle vanskeligheter. Leksjon 31, rompreferanser. Hei Anna, er det et annet rom vi kan bytte til for møtet vårt? Sikker. Hva er galt med det nåværende rommet? Det bråker litt, og jeg synes det er vanskelig å konsentrere meg. Jeg forstår. La meg sjekke om et annet rom er ledig.
Takk. En roligere plass ville virkelig hjelpe oss med å fokusere. Absolutt. Et godt miljø er avgjørende for produktiviteten. Nøyaktig. Hva synes du gjør et perfekt møterom? Jeg vil si at god belysning og komfortable sitteplasser er et must. Og en tavle for idédugnad. Leksjon 32, kjoleshopping. Morgen, Anna, hva ser du etter spesifikt? Jeg ser etter en ny kjole til et kommende bryllup. Det høres gøy ut. Har du en spesiell stil i tankene? Jeg tenker på noe elegant, men behagelig. Det er et godt valg. Hvilke farger liker du? Jeg elsker dype blåtoner og rike grønt. De føles stilige. De fargene ville sett fantastiske ut. Har du sjekket noen butikker ennå? Ikke ennå, men jeg planlegger å besøke kjøpesenteret denne helgen. Jeg vedder på at du finner noe perfekt. Leksjon 33, duftige blikk. Hei, Anna, det lukter fantastisk på deg. Er det den ene? Ja, det tror jeg. Det er min nye favorittduft. Jeg elsker hvordan det henger hele dagen. Hvilke notater har den? Den har florale og sitrusnoter, som jeg synes er forfriskende. Det høres herlig ut. Bruker du den til spesielle anledninger? Mest, men jeg elsker å bruke den hver dag for å føle meg bra. Det er en god idé. En fin duft kan virkelig øke humøret ditt. Leksjon 34, jobboppdatering. Morgen, Anna, noen oppdatering på jobbsøknaden? Ja, krysser fingrene for deg. Jeg håper du får jobben. Takk. Det høres ut som en flott mulighet. Hva begeistrer deg mest med det? Jeg elsker ideen om å jobbe med innovative prosjekter. Det er fantastisk. Kreativitet er så viktig i en jobb. Jeg er enig. I tillegg virker temaet veldig samarbeidende. Samarbeid fører ofte til fantastiske resultater. Nøyaktig. Jeg gleder meg veldig til intervjuet. Leksjon 35, kulturell utforskning. Hei, Anna, jeg kunne ikke vært mer enig i at lokale markedet gir deg en smak av den lokale kulturen. Absolutt. Du kan lære så mye av maten og menneskene der. Høyre. Atmosfæren er alltid levende og full av liv. Har du et favorittmarked du har besøkt? Ja, jeg elsket den i Barcelona. Fargene og luktene var fantastiske. Det høres utrolig ut. Jeg har hørt at maten der er fersk og deilig. Det er det. Jeg prøvde noen lokale oster og spekemat. Enorm. Jeg elsker å prøve ny mat når jeg reiser. Hva er den mest minneverdige retten du har hatt? Jeg hadde palla som var til å dø for. Smakene var så rike. Leksjon 36, glatttransport. Morgen, Anna, jeg fikk akkurat sendt bagasjen min til destinasjonen. Det er praktisk. Brukte du en spesiell tjeneste? Ja, det er en tjeneste som automatisk overfører den for deg. Wow, det høres veldig nyttig ut. Ikke mer å dra rundt med tunge sekker. Nøyaktig. Det gjør det mye enklere og mindre stressende å reise. Jeg skulle ønske flere steder tilbys den tjenesten.
Jeg også. Det er en gammel sjanger for travle reisende. Synes du det er verdt den ekstra kostnaden? Definitivt. Bekvemmeligheten er verdt hver krone. Leksjon 37, naturskjønn utsikt. Hei Anna, tok du den naturskjønne ruten gjennom fjellene? Ja, det gjorde jeg. Det var en flott måte å utforske byen og nyte utsikten. Jeg vedder på at landskapet var vakkert. Hva så du? Det var fantastiske daler og elver overalt. Det føltes som et maleri. Det høres fantastisk ut. Stoppet du for bilder? Selvfølgelig. Jeg tok så mange bilder av naturen. Jeg gleder meg til å se dem. Naturen tilbyr alltid de beste bakgrunnene. Leksjon 38, konferanseopplevelser. Morgen Anna, har du deltatt på slike konferanser før? Ja, jeg har deltatt på noen få. Det er en flott mulighet til å bygge nettverk. Jeg er enig. Å møte nye mennesker i ditt fag kan åpne dører. Nøyaktig. Dessuten lærer du så mye av høyttalerne. Hvem var den mest inspirerende foredragsholderen du har hørt? Det var en kvinne som snakket om innovasjon innen teknologi. Det høres fascinerende ut. Hva fokuserte hun på? Hun understreket viktigheten av tilpasningsevne i våre karrierer. En så verdifull leksjon. Jeg skal ha det i bakhodet. Leksjon 39, fiske for profitt. Hei Anna, visste du at mange båteiere syns det er mer lønnsomt å ta turister ut for å fiske? Virkelig. Det gir mening. Det må være morsommere enn å fiske selv. Nøyaktig. Turister er ofte villige til å betale for opplevelsen. Hva slags fisk fanger de vanligvis? Hummer og skalldyr er svært populære i kystområder. De er deilige. Jeg vil gjerne prøve å fiske etter dem. Det er en morsom opplevelse, spesielt med familie eller venner. Leksjon 40, tidsstyringstips. Hei Anna, hvordan disponerte du tiden din effektivt under prosjektet? Jeg fokuserte på å sette klare tidsfrister for hver oppgave. Det holdt meg på sporet. Det er en smart strategi. Jeg synes det er nyttig å prioritere oppgavene mine også. Absolutt. Det handler om å vite hva som haster og viktig. Bruker du noen verktøy for å hjelpe deg med tidsstyringen din? Ja, jeg bruker en planleggerapp som sender meg påminnelser. Det er så praktisk. Det må jeg prøve. Jeg pleier å skrive ned ting, men en app høres lettere ut. Det er det virkelig. I tillegg kan jeg få tilgang til den fra telefonen min hvor som helst. Det er perfekt for å holde deg organisert mens du er på farten. Leksjon 41, togreiseplaner. Hei Anna, er det forskjellige tog du kan ta til byen? Ja, det er flere alternativer. Når planlegger du å dra? Jeg vurderer å reise denne lørdagen. Hva anbefaler du? Ekspresstoget er det raskeste, men det naturskjønne toget er også vakkert. Det høres fristende ut. Hvor lang tid tar det naturskjønne toget? Det tar omtrent en time lenger, men utsikten er verdt det. Jeg elsker en god utsikt. Kanskje jeg tar den naturskjønne ruten da? Flott valg. Du vil nyte landskapet underveis.
Jeg gleder meg til å se den. Leksjon 42, kjøpe klær. Morgen Anda, vil du sjekke ut herreavdelingen for nye klær? Sikker. La oss gå dit. De har mange alternativer tilgjengelig. Hvilke stiler er du interessert i å finne? Jeg ser etter noe uformelt, men stilig, kanskje en fin skjorte. Det høres perfekt ut. Foretrekker du noen spesifikke farger? Jeg liker jordfarger, de passer godt til alt. Godt valg. De er allsidige og trendy akkurat nå. Nøyaktig. La oss se hva de har på lager. Jeg er sikker på at du vil finne noe du liker. Leksjon 43, et stykke historie. Hei Anna, visste du at Otto startet et selskap som solgte pektin i Amsterdam i 1934? Nei, det gjorde jeg ikke. Det er et interessant stykke historie. Ja, det er fascinerende hvordan små bedrifter kan vokse over tid. Jeg lurer på hva som inspirerte ham til å starte det selskapet. Sannsynligvis et behov for kvalitetsmatprodukter. Pektin er viktig for syltetøy. Det gir mening. Det er utrolig hvordan en idé kan føre til suksess. Nøyaktig. Det viser kraften til innovasjon og entreprenørskap. Leksjon 44, reise til utlandet. Morgen Anna, hva med visumet? Viser jeg det her også? Ja, de vil inspisere passet og visumet ditt ved grensen. Skjønner det. Jeg vil være sikker på at jeg har alt klart. Det er alltid lurt å dobbeltsjekke dokumentene dine før du reiser. Absolutt. Jeg vil ikke ha noen overraskelse på flyplassen. Ikke jeg heller. Har du sjekket om du trenger ytterligere skjemaer? Det gjorde jeg. Bare standard tolldeklarasjon. Perfekt. Da er du klar for turen. Jeg håper det. Jeg er spent på eventyret som ligger foran meg. Leksjon 45, leveringsspenning. Hei Anna, jeg har blitt informert om at bestillingen din vil bli levert om noen minutter. Det er flott. Jeg gleder meg til å se hva jeg har bestilt. Hva fikk du? Noe spennende? Ja, noen nye bøker og et par kjøkkendingser. Høres ut som en morsom blanding. Har du tenkt å prøve noen nye oppskrifter? Definitivt. Jeg har hatt lyst til å eksperimentere med baking. Baking kan være så givende. Hva tenker du å lage først? Jeg vurderer å prøve en sjokoladekake. Det er en klassiker. Nam. Ingenting slår en hjemmelaget kake. Jeg vil gjerne smake den. Leksjon 46, betale ved utgangen. Hei Anna, det er utgangen der borte. Er du klar til å betale? Ja, la oss gå. Godtar de kredittkort? Jeg tror de gjør det, men la oss dobbeltsjekke i skranken. God idé. Det er alltid bedre å være trygg enn å beklage. Nøyaktig. Jeg hater når jeg blir tatt uten nok penger. Samme her. Det er så praktisk å bruke kort i disse dager. Sikkert. I tillegg tilbyr de ofte belønninger for utgifter. Leksjon 47, finne sølvfåre. Hei Anna, i tøffe situasjoner ser jeg alltid etter sølvkanten. Det er en positiv tankegang. Hvordan takler du utfordringene i ulike situasjoner?
Jeg prøver å fokusere på det jeg kan lære av dem. Det hjelper meg å vokse. Det er en flott tilnærming. Jeg minner meg selv ofte på at hver utfordring er en mulighet. Nøyaktig. Alt handler om perspektiv. Hva er en nylig utfordring du møtte? Jeg hadde et vanskelig prosjekt på jobben, men jeg lærte mye om teamarbeid. Det er kjempebra. Teamarbeid kan virkelig få frem det beste i mennesker. Leksjon 48. Balansere oppgaver og moro. Hei Anna, det er bare så mange ting å gjøre rundt huset. Fortell meg om det. Husarbeid tar mye tid. Jeg føler meg ofte overveldet med alt på oppgavelisten min. Samme her. Jeg prøver å dele det opp i mindre oppgaver. Det er smart. Det gjør at det føles mer håndterbart. Nøyaktig. I tillegg belønner jeg meg selv med pauser etter å ha fullført noen få oppgaver. Jeg elsker den ideen. Litt motivasjon kommer langt. Sikkert. Hva er din favorittmåte å slappe av etter gjøremål? Jeg liker å se en god film eller lese en bok. Leksjon 49. Sport og underholdning. Hei Anna, visste du at tennis og golf også er populært i mange land? Ja. De har en stor tilhengerskare, spesielt på steder som Storbritannia og USA. Nøyaktig. Hva tror du gjør dem så attraktive? Jeg tror det er kombinasjonen av ferdigheter og strategi. Dessuten er de morsomme å se på. Sikkert. Og hva med de overdådige showene i Las Vegas? De er verdenskjente. Å, absolutt. Produksjonskvaliteten er fantastisk. Har du sett noen? Jeg var på et magisk show i fjor. Det var utrolig. Det høres spennende ut. Jeg vil gjerne se en Cirque du Soleil-forestilling. Jeg også. Akrobatikken er utrolig. Det er som kunst i bevegelse. Leksjon 50. Idrettsarv. Morgen Anna, jeg leste at noen idretter ble kjent i land med bånd til Storbritannia. Det er sant. Land som Canada og Australia har en rik idrettskultur. Ja, cricket og rugby er perfekte eksempler. Har du noen gang sett en kamp? Jeg har. Atmosfæren er elektrisk, spesielt under et mesterskap. Jeg kan tenke meg. Hva tror du tiltrekker folk til disse idrettene? Teamarbeidet og strategien engasjerer virkelig fansen. Det er spennende. Definitivt. I tillegg bidrar historien bak sportene til skjermen deres. Leksjon 51. Gjør det beste ut av det. Hei Anna, noen ganger skjer ikke ting slik jeg vil. Jeg kan relatere. Hvordan takler du vanligvis slike situasjoner? Jeg prøver å gjøre det beste ut av situasjonen og være positiv. Det er en flott tankegang. Jeg ser alltid etter noe bra i hver utfordring. Ja, å finne en sølvkant kan virkelig hjelpe deg med å takle. Absolutt. Har du funnet noe positivt i det siste? Jeg lærte en ny ferdighet mens jeg jobbet med et vanskelig prosjekt. Leksjon 52. Sette mål. Hei Anna, riktig, ja, det er utfordrende, men fordelene er verdt det. Absolutt. Jeg vil sette mål for meg selv i år. Det er en god idé. Hva slags mål har du i tankene? Jeg tenker på treningsmål og kanskje lære en ny ferdighet.
Det er gode områder å fokusere på. Har du en spesifikk ferdighet i tankene? Jeg vil gjerne lære å spille gitar. Det høres gøy ut. Har du noen gang spilt noen musikkinstrumenter før? Bare et lite piano da jeg var yngre. Jeg håper det hjelper. Det vil det sannsynligvis. Å starte med små treningsøkter kan virkelig hjelpe. Leksjon 53, bilavlevering. Morgen, Anna, er du klar for å sette av bilen? Ja. Har du noen viktige detaljer vi trenger å huske? Bare sørg for å dobbeltsjekke plasseringen av avleveringen. Høyre. Jeg hater å gå meg vill. Har du adressen? Ja, jeg skrev det ned. Det er bare noen kvartaler unna. Perfekt. Når må vi være der? Vi bør ankomme minst 15 minutter for tidlig for å unngå problemer. Leksjon 54, budsjettforhandling. Hei Anna, jeg forstår ditt standpunkt, budsjettet vårt er imidlertid begrenset. Jeg ser det. Kan vi forhandle litt? Sikker. Hvilke justeringer tror du vi kan gjøre? Kanskje vi kan begynne med å redusere noen av de unødvendige utgiftene? Det kan fungere. Er det spesifikke områder du tror vi kan kutte ned på? Kanskje vi kan redusere kostnadene for forsyninger? Det høres fornuftig ut. La oss skissere en ny plan sammen. Leksjon 55, øyliv. Hei Anna, siden det ikke var mye industri på øya, var det mange som ikke hadde mye penger. Det er sant. Som et resultat klarte de seg med det de hadde. Nøyaktig. Det er interessant hvor ressurssterke mennesker kan være i tøffe situasjoner. Det beundrer jeg. De fant ofte kreative løsninger på hverdagens problemer. Høyre. Hørte du om felleshagen de startet? Ja. Det er en fantastisk måte å dyrke mat og dele ressurser på. Det viser virkelig hvordan fellesskapet kan trives til tross for utfordringer. Leksjon 56, reiseplan. Hei Anna, kjenner du togplanen? Jeg er ikke sikker, men det er en informasjonsbod på stasjonen. Det er en god idé. De kan hjelpe oss å finne de riktige tidspunktene. Nøyaktig. Jeg håper vi slipper å vente for lenge. Jeg også. Har du et spesifikt tog i tankene? Jeg tenkte på den som går klokken 15. Det høres perfekt ut. Vi bør komme tidlig i tilfelle. Leksjon 57, pakketips. Morgen, Anna, ikke bekymre deg, jeg kan gi deg noen pakketips. Det ville vært flott. Hva bør jeg pakke til reisen min? Start med viktige klær, som komfortable antrekk for sightseeing. God idé. Bør jeg pakke en jakke også? Definitivt. Selv om det er varmt, kan det bli kjølig om natten. Hva med toalettsaker? Bør jeg ta med reisestørrelser? Ja, reisestørrelse er perfekt for å spare plass. Leksjon 58, turplaner. Hei Anna, har du lagt noen reiseplaner i det siste? Ja, jeg vurderer å gå en tur. Det høres fantastisk ut. Hvor har du tenkt å da? Jeg vil utforske nasjonalparken i nærheten.
Flott valg. Har du en bestemt løype i tankene? Jeg hørte at Blue Ridge Trail er vakker denne tiden av året. Det har jeg også hørt. Skal du reise alene eller med venner? Leksjon 59, babyutstyr. Hei Anna, det er viktig for turer med en baby. Absolutt. Tror du en bæresele er nødvendig? Ja, jeg tror det gjør ting mye enklere. Hva slags anbefaler du? En bære med myk struktur er vanligvis veldig behagelig. Det høres bra ut. Kan den brukes til småbarn også? De fleste av dem kan justeres for ulike aldre. Leksjon 60, flyplasssikkerhet. Hei Anna, se det er sikkerhetskontrollen. Stor. Husk å ta av deg skoene. Høyre. Og ikke glem å ta ut den bærbare datamaskinen. Jeg glemmer alltid vannflasken min også. Bare legg den i brettet med vesken. God idé. Jeg håper ikke køen er for lang. Samme her. La oss være tålmodige og komme oss raskt gjennom. Leksjon 61, festforberedelser. Hei Anna, gjestene våre vil ha det kjempegøy. Jeg vet. Noe annet vi bør kjøpe til festen? Hva med noen festhatter og støydempere? Flott idé. De legger til moro til feiringen. Og kanskje noen ballonger? De lyser virkelig opp atmosfæren. Ja. Fargerike ballonger får alt til å føles festlig. Bør vi også få litt snacks og drikke? Definitivt. Fingermat er alltid en hit på fester. La oss lage en liste så vi ikke glemmer noe. Leksjon 62, pausetid. Morgen Anna, syns du vi bør ta en 10 minutters pause før vi starter igjen? Det høres bra ut. Jeg kunne trenge en kort hvile. Hva gjør du i pausene? Jeg pleier å ta en matbit eller bare strekke meg litt. Stretching er viktig. Jeg liker å ta en rask spasertur. Det er en fin måte å oppdatere på. Skal vi stille inn en timer? Ja, på den måten vil vi ikke miste oversikten over tid. Leksjon 63, kommunikasjon i relasjoner. Hei Anna, når det kommer til forhold, ikke vær redd for å spørre om det du vil ha. Absolutt. Kommunikasjon er nøkkelen. Hva syns du er det viktigste å diskutere? Jeg tror det å sette grenser er avgjørende for et sunt forhold. Avtalt? Det hjelper begge partnere å forstå hverandre bedre. Hvordan forholder du deg vanligvis til sensitive temaer? Jeg prøver å være ærlig, men også ta hensyn til følelsene deres. Leksjon 64, 11 myter. Hei Anna, jeg leste om en elv med steiner festet til henne. Virkelig? Hva er historien bak det? Folk trodde at gudene ville hjelpe en uskyldig kvinne og la henne flyte. Det er fascinerende. Det høres ut som en myte å lære en lekse. Ja, det viser hvordan tro kan forme historier. Tror du det finnes lignende historier i andre kulturer? Definitivt. Mange kulturer har myter om elver og natur.
Leksjon 65, Essentials for kjøkken. Må hvordan av disse kjøkkenverktøyene er essensielle. Absolutt. Jeg vil også ha en foodprosessor. Flott valg. Det gjør matladingen så mye enklere. Hvilke funksjoner bør jeg se etter i en foodprosessor? Se etter en med flere vedlegg for allsidighet. Det gir mening. Jeg vil også ha en som er enkel å rengjøre. Opprydding er viktig. En modell som tåler oppvaskmaskin er ideell. Leksjon 66, reiserute. Hei Anna, jeg tenkte på reiseplanen vår. Det høres ut som et godt utgangspunkt. Hva har du i tankene? Jeg vil inkludere noen populære turiststeder, men også noen skjulte perler. Det er en god idé. Hvordan kan jeg velge de riktige stedene å besøke? Du kan se etter anbefalinger på nettet eller spørre lokalbefolkningen om deres favoritter. Ekte. Jeg elsker å oppdage steder som ikke står i guidebøkene. Nøyaktig. Det gjør turen mer minneverdig. Bør vi også planlegge litt nedetid? Leksjon 67, tekniske bragder. Morgen Anna, visste du at skråningen ble løst av en serie på 35 trelåser? Virkelig. Det høres fascinerende ut. Hvordan fungerte de? Disse slusene bar et skip 327 fot opp i det bratte terrenget. Wow. Det er en imponerende ingeniørutfordring. Det er det virkelig. Kan du tenke deg å bruke disse låsene i sin tid? Det må ha krevd mye teamarbeid og koordinering. Absolutt. Det er utrolig hvordan de klarte så komplekse oppgaver uten moderne teknologi. Leksjon 68, markedsføringsstrategier. Hei Anna, hva med å forbedre vår tilstedeværelse på sosiale medier? Det høres bra ut. Hvilke strategier bør vi vurdere? Vi kan øke nettannonseringene våre og engasjere oss mer med følgere. Ja. Å legge ut regelmessige oppdateringer og svare på kommentarer er nøkkelen. Dessuten kan bruk av iøynefallende grafikk tiltrekke seg mer oppmerksomhet. Definitivt. Folk elsker levende bilder og videoer. Bør vi også samarbeide med influenkere i vår nisje? Leksjon 69, planlegg et møte. Hei Anna, høres bra ut. Hvilken dag fungerer for deg? Hva med neste onsdag klokken 14? Det fungerer for meg. Skal vi møtes på kaféen? Ja, det er et fint sted å diskutere ideer. Perfekt. Ønsker du å utarbeide en agenda for møtet? Jeg kan skrive ned hovedpunktene vi må dekke. Stor. På den måten kan vi holde oss organiserte og fokuserte. Leksjon 70, dekluttering tankesett. Hei Anna, når jeg rydder opp, spør jeg meg selv om varen gir meg glede eller tjener en praktisk hensikt. Det er en smart tilnærming. Det hjelper deg med å bestemme hva du skal beholde. Nøyaktig. Det handler om å skape et rom som føles godt å være i. Jeg er enig. Noen ganger kan det være befriende å gi slipp på ting. Har du prøvd denne metoden før? Ja, det gjorde virkelig en forskjell hjemme hos meg. Jeg må prøve. Det høres ut som en forfriskende måte å rydde opp på. Leksjon 71, faglig balanse.
Hei Anna, jeg synes studiene våre bør utfylle hverandre. Jeg er helt enig. Det er viktig å støtte hverandre. For det andre har vi press fra både universitetet og våre akademiske kolleger om å prestere godt. Ja, det kan være overveldende. Hvordan takler du det presset? Jeg prøver å holde meg organisert og sette meg realistiske mål. Det er en smart tilnærming. Jeg liker å dele opp oppgaver i mindre trinn. Nøyaktig. Det gjør at alt føles mer oppnåelig. Leksjon 72. Balanse mellom arbeid og liv. Morgen Anna, hvordan balanserer du jobb og liv? Det kan være utfordrende. Jeg prioriterer oppgavene mine og setter grenser. Det er viktig. Hvilke tips har du for å sette disse grensene? Jeg prøver å holde arbeidstiden min streng og unngå overtid. Flott idé. Det bidrar til å beskytte din personlige tid. Ja, og jeg planlegger også jevnlige pauser for å lade opp. Det er en god strategi. Litt nedetid kan øke produktiviteten. Leksjon 73. Hotellfasiliteter. Hei Anna, jeg tror bruken av datamaskiner og skrivere er komplementær for hotellets gjester. Absolutt. Det er praktisk for de som trenger å jobbe mens de reiser. Synes du hotellet bør tilby disse fasilitetene gratis? Ja, det gir verdi til tjenestene deres og forbedrer gjesteopplevelsen. Jeg er enig. I tillegg viser det at hotellet bryr seg om gjestenes behov. Nøyaktig. Gjester setter pris på å ha disse ressursene tilgjengelig. Kanskje vi bør foreslå dette til våre lokale hoteller. Leksjon 74. Turforbedringer. Hei Anna, det er en god idé. Det vil gjøre turen morsommere. Jeg vet. Å legge til noen lokale opplevelser kan skape varige minner. Hva slags aktiviteter synes du vi bør inkludere? Kanskje noen guidede turer eller matlagingskurs. De høres morsomme ut. De tilbyr en unik måte å utforske kulturen på. Absolutt. I tillegg er det en fin måte å møte andre reisende på. La oss sørge for å undersøke noen alternativer før vi går. Leksjon 75. Veibeskrivelse til supermarkedet. Unnskyld meg, kan du fortelle meg hvordan jeg kommer til nærmeste supermarked? Sikker. Det er bare noen kvartaler unna. Stor. Skal jeg svinge til venstre eller høyre ved hjørnet? Sving til venstre, og så er den på høyre side. Takk. Er det lett å finne? Ja, bare se etter det store røde skiltet. Perfekt. Jeg skal dit nå. Leksjon 76. DI sinnsro. Hei Anna, definitivt vil disse DI-tiltakene gi oss trygghet. Jeg er enig. Hvilke konkrete tiltak tenker du på? Enkle ting som å installere røykvarslere og sikkerhetslys. Det er gode ideer. De forbedrer virkelig hjemmesikkerheten. I tillegg kan vi også lage en nødplan for familiene våre. Ja. Å ha en plan gjør det lettere å holde seg rolig i nødstilfeller. Og vi kan dele tipsene våre med venner for å hjelpe dem også. Leksjon 77. Taxipriser. Morgen Anna, vi kan undersøke typiske taxipriser på forhånd.
God idé. Det vil hjelpe oss med å budsjettere turen vår bedre. Vi bør også be lokalbefolkningen om anbefalinger om pålitelige tjenester. Absolutt. Lokalbefolkningen kjenner ofte de beste alternativene. Synes du vi bør laste ned en taxi-app også? Ja, det kan gjøre ting lettere for oss når vi ankommer. I tillegg kan vi sammenligne priser på forskjellige apper for å spare penger. Leksjon 78, fargepsykologi. Hei Anna, jeg har også brukt varme farger som oransje og gul for å fremme energi og entusiasme. Det er interessant. Disse fargene skaper virkelig en livlig atmosfære. Nøyaktig. De kan få en plass til å føles mer innbydende. Tror du fargevalg påvirker humøret betydelig? Absolutt. Farger kan påvirke hvordan vi føler og oppfører oss. Det er fascinerende hvordan noe så enkelt som farger kan endre opplevelsen vår. Øyre, jeg vil gjerne utforske mer om fargepsykologi. Leksjon 79, grunnleggende hagearbeid. Hei Anna, hva har du i hagen din? Jeg har noen urter som basilikum og mynte. Det er gode valg. De er nyttige for matlaring. Ja, jeg elsker å tilsette friske urter til måltidene mine. Dyrker du noe annet? Jeg har også noen tomater og paprika. De er enkle å ta vare på. Det høres deilig ut. Hjemmedyrkede grønnsaker utgjør en stor forskjell i smaken. Leksjon 80, budsjett reisetips. Morgen Anna, det er smart. Noen andre forslag til rimelige reiser? Ja. Vi kunne vurdere å bruke offentlig transport i stedet for drosjer. God idé. Det er vanligvis mye billigere. Bestilling av overnatting på forhånd kan også spare oss penger. Definitivt. I tillegg kan vi se etter tilbud på nettet. Og ikke glem å se etter gratis aktiviteter på destinasjonen vår. Nøyaktig. Å utforske lokale parker eller museer kan være morsomt og gratis. Leksjon 81, skriveinspirasjon. Hei Anna, hun blir raskt populær. Skrivestilen hennes er utrolig. Jeg vet. Det er forfriskende og unikt. Hva liker du best med den? Jeg elsker hvordan hun fanger følelser så levende. Det gjør historien levende. Nøyaktig. Jeg burde prøve det å skrive min egen historie. Det høres ut som en god idé. Hvilken sjanger tenker du på? Kanskje en blanding av eventyr og romantikk. Det kan være veldig engasjerende. Har du tenkt på karakterene dine ennå? Leksjon 82, Edisons arv. Morgen Anna, visste du at Edison døde i 1931? Ja. Han var en sentral skikkelse innen innovasjon. Selv om Edison var en ekstremt kreativ mann, møtte han mange utfordringer. Ekte. Hans utholdenhet er virkelig inspirerende. Hva tror du var hans største oppfinnelse? Jeg vil si at lyspæren forandret verden dramatisk. Absolutt. Det er vanskelig å forestille seg livet uten det. Og han hadde også mange andre oppfinnelser som forvandlet teknologien. Leksjon 83, budsjettere klokt. Hei Anna, vi bør holde oss til budsjettet denne måneden. Jeg skjønner det helt. La oss planlegge utgiftene våre nøye.
Ja. Vi må prioritere våre behov fremfor ønsker. Høyre. La oss håpe vi ikke går over bord med å spise ute. Nøyaktig. Matlaging hjemme kan spare oss for mye. Og det er sunnere også. Hvilke måltider bør vi tilberede? Hva med noen enkle pastaretter? De er raske og deilige. Leksjon 84. Fitness-eksplorasjon. Morgen, Anna. Jeg skal prøve yoga og vektløfting denne uken. Det høres kjempebra ut. Hvor gjør du yoga? Det er et studio i nærheten som tilbyr klasser for nybegynnere. Stor. Jeg har hørt yoga er fantastisk for fleksibilitet. Ja, og det hjelper med avslapning også. Har du prøvd det? Jeg har. Det klarer virkelig tankene mine. Kanskje vi kan gå sammen en gang? Leksjon 85. 11 kryssplaner. Morgen, Anna, la oss ikke glemme Donau Krysse. Ja. Tell meg inn, denne turen kommer til å bli fantastisk. Jeg gleder meg til å se det vakre landskapet langs elven. Nøyaktig. Og maten på disse cruisene er vanligvis fantastisk. Og jeg elsker å prøve lokale retter. Har du sjekket reiseruten? Ikke ennå, men jeg er spent på å se hvilke stopp vi tar. Det vil være en avslappende og morsom måte å utforske. Leksjon 86. Planlegging sammen. Hei, Anna, det høres fantastisk ut. La oss planlegge det snart. Absolutt. Jeg skal sjekke timeplanene våre for å finne et godt tidspunkt. Stor. Det vil være en avslappende og morsom ferie for oss. Ja. Vi kan utforske, spise og nyte utsikten sammen. Jeg gleder meg til å lage noen gode minner. Jeg også. La oss fullføre detaljene denne uken. Perfekt. Jeg gleder meg til å begynne å planlegge.